Dette er hvordan bilprodusenter kollisjonstester sine biler. Vi i Meme Construction mener at et hundebur i bilen bør testes på lignende måte. Dessverre er det få hundeburprodusenter som gjør dette. Ulike kollisjonsscenarier gir opphav til ulike risikoer for deg, dine medpassasjerer og ditt kjæledyr. Vi mener det er åpenbart at hundebur, som biler, bør testes i sammenheng med faktiske situasjoner og ikke kun på ett kriterium. Man skulle tro at det største problemet når det gjelder sikkerhet er front-til-front-kollisjon, da dette er den vanligste formen for kollisjon. Derimot, et montert bur vil ikke påvirke bilens kollisjonssikkerhet i denne situasjonen. Ryggen i baksetet av bilen er utformet for å tåle styrken av buret, og sikre hunden i en eventuell kollisjon. Dette gjør at både passasjerer og bur fortsatt er sikret av bilens innebyggede sikkerhetstiltak, og skader vil bli relativt begrenset ved en kollisjon på 50 km i timen. De fleste andre produsenter av hundebur refererer dessverre kun til dette scenariet når de angir at deres hundebur er kollisjonstestet. Den farligste situasjonen for passasjerer og dyr er kollisjonen bakfra. Dette fordi buret saboterer bilens bakre kollisjonsbeskyttelse. Buret fungerer som en rambukk mot baksetet, noe som svært få produsenter og kollisjonstester tar i betraktning. Dette skaper flere svært farlige situasjoner. Hundeburet kan splintre og ødelegges, noe som kan føre til skade på din hund. Et robust bur kan forverre en eventuell whiplash på passasjerer, da burets ramme med stor kraft kan treffe hodet til passasjeren. Buret kan eventuelt med stor kraft trykke gjennom baksetet, noe som kan forårsake alvorlig skade på passasjerens korsrygg. Dette fordi baksetet ikke er designet til å tåle den direkte kraften buret vil overføre ved en kollisjon bakfra. Ved en kollisjon bakfra vil hunden fortsatt være relativt trygg. Derimot, hvis buret knuses, er det stor risiko for at hunden vil unnslippe gjennom et knust vindu, og dermed ende opp stresset ute på en trafikkert vei. Har du sørget for at ditt hundebur er testet for dette? Det tredje scenariet er en kollisjon med velt. Dette når bilen flipper og ruller over. Ved en slik kollisjon kan et bur bli knust i pinneved mot bilens innvendige vegger og tak, noe som kan føre til at løse deler fra buret kan skade eller drepe din hund. Hunden eller løse gjenstander fra buret kan også være en stor trussel mot deg og dine medpassasjerer. I denne situasjonen er vinduene knust, og ved et ødelagt bur er det fare for at hunden blir kastet ut og havner på utsiden av bilen. Kan du og din hund stole på alle andre trafikanter?